Tommy, kaptein på norske landslaget. Hvor lenge har du drivet på med kjelkehockey? Det har jeg gjort siden 1996, så det blir noen år nå. Det jo ja, 13-14 år. Hvorfor kjelkehockey? Nei, det ble vel en naturlig egentlig valg, fordi jeg har alltid hatt lyst til å begynne å spille hockey. Så har jeg liksom aldri vært i noe miljø hvor jeg har spilt ishockey, altså når jeg, før skaden. Så når jeg da endelig fikk sjansen, og jeg endelig ble skadet og fikk sjansen, så ble det kjelkehockey. Du sier skade. Hva slags skade er det som har satt deg på kjelken? Jeg har hatt en skivprolaps med da påfølgende operasjon, hvor det da skjedde et eller annet komplikasjoner i forhold til det, med noen nerver og litt sånn. Så jeg har lammelser i det høyre beinet. Ja, sånn grovt sagt. Før skaden din, drev du på med noe annen idrett da? Jeg er ikke noe sånn på det nivå som jeg er nå, men jeg syklet en del, kjørte snowboard, spilte litt sånn streetbasket, har spilt fotball masse, men ikke noe sånn på noe sånt kjempehøyt nivå, det har jeg ikke gjort. Men du har jo rullestolbasket, du har jo curling, alt mulig annet. Hvorfor ble det kjelkehockey? Nei, altså det igjen, det var det her med at jeg alltid hatt lyst til å spille hockey, og ikke hatt muligheten på en måte, vært i noe miljø som, og når jeg, jo eldre man blir, jo verre er det jo på en måte å få starta med en eller annen idrett. Men da falt det seg på en måte litt sånn naturlig å begynne med kjelkehockeyen, og så ønsket jeg egentlig ikke å begynne med noe jeg har drevet med før jeg ble skadet, for da har du hele tiden noen relasjoner og noe sammenlignende med. Så jeg hadde falt helt naturlig å begynne med kjelkehockey. Hva er din forse på banen? Nei, det er vel styrke og størrelse som er liksom min store, som kalles store styrke. Så går også en del på spilleforståelse og klare å lese og se spillet før det skjer noe, for å si det sånn. Jeg må på en måte kompensere med det på grunn av styrken og at jeg ikke er rask nok, så jeg må heller lese spillet og kompensere med det. Så det er vel min styrke sånn sett. Hvor mye trener du i løpet av hver uke, og hvordan ser en dag ut for deg? Altså nå er jeg 100% jobb, og familie og barn og alt, så det begrenser seg visse dager og innimellom. Prøver selvfølgelig å få trent daglig, men det er ikke alltid det klaffer. Sommerhalvåret og de dagene hvor det på en måte er sommerute, er det lettere å få trent sånn sett. Det er ikke så avhengig av å komme seg noen sted og få trene. Men stort sett så prøver man å få til daglig. Så det er vel, og en hverdag for meg er jo egentlig tidlig opp på morgenen, unger i barnehage, så rett på jobb, full jobb og hjem og hente unger i barnehage igjen og hjem og spise middag og så få trent. Så det kan bli hektisk innimellom. Ditt største idrettsøyeblikk, hva er det? Det har blitt noen i løpet av disse årene da. Jeg tror nok VM i 2004, da vi vant. Det var et stort øyeblikk, og så er ikke en sånn som har sånn langtidshukommelse, så at Torino nå sist i 2006 var også en bra turnering. Jeg mener jeg har sett et videoklipp av deg fra USA, hvor du takler en amerikaner. I Salt Lake, ja. Det stemmer. Det var Joe Howard som fikk seg en flytur i finalen mot USA der. Det stemmer. Hvordan var følelsen din da når du hadde alle gærne amerikanere på tribunen mot deg? Det enser ikke jeg i de situasjonene ute på banen der. Da har jeg fokus på hver en ting, så det var det egentlig folk som kom og fortalte meg etterpå hvordan ting var. Så da har jeg bare fokus på arbeidsoppgaver og den jobben jeg skal gjøre, så det fikk jeg faktisk ikke med meg engang. Hva slags medalje har vi med oss hjem fra Kanada? Da håper jeg vi har med oss gull. Det er det vi jobber for, og det er det jeg skal, eller vi skal bort der og blø for. Så vi satser på gull. Da ønsker jeg lykke til, og at du kommer med gullet. Tusen takk skal du ha.